Storm in a waterglass. Det heter storm in a waterglass. Hvis hun øver, da kan du gjøre det, og så kan du synge. Storm in the waterglass, road to vaccinepassport. Let us all go discrimination. Let us travel other nations, road to vaccinepassport. No to vaccinepassport, that's discrimination. Dictatoric dictation against human right, against human right. We get into a fight against this vaccine passport, against this vaccine passport. Storm in the water glass, no to vaccine passport. That's a sort of discrimination. Yeah, let us travel other nation. No to vaccine passport. No to vaccine passport. We hate the project of Bill Gates and what it creates. No to vaccine and no to vaccine passport. That's the passport of discrimination on the way of damnation. We climb on the hill for liberty. No to vaccine passport. We fight for victory. No to vaccine passport. We fight against pharmakias, disastory. No to vaccine passport. Yeah, we know the history. No to vaccine passport. Storm in a water glass. No to vaccine passport. That's a sort of discrimination. So we drive. Storm in a waterglass, no to vaccine passport. So come join this demonstration, yeah, join this demonstration against vaccine passport. En applaus! Takk for invitasjon! Nå skal vi marsjere mot vaksinepass. Så gjør dere klare alle sammen. Takk for i dag, og følg med oss alle sammen. På 17. mai så er det alternativ 17. mai-feiring. Da møter vi opp ved rådhuset klokken 11. Hjertelig velkommen alle sammen. Hva? Svein vil si et lite ord. Skynd deg, Svein! Si ett minutt før det kommer noen som venter på oss. Ja, ja, nei, det var bare Roger som sa du må komme deg på å si noe. Da må jeg bare si, fra forrige gang, 1. mai, som er noe av det største jeg har vært med på. Jeg synes det var helt fantastisk, og igjen så må jeg bare få lov til å si at dere som er her, dere som har skrevet til meg siden da, siden hele tiden siden jeg brant munnbindet, dere har vært helt, helt utrolige. Jeg har fått så mange kule folk inn i livet mitt at dere aner ikke. Det er så mye kulere å være sammen med folk som lever fra hjertet, som vil det beste for oss. Og vi har vel skjønt nå at nå må vi vekke flere. Vi må gjøre det med gjennom, vi må gjøre det med hjertene våre. Vi må gjøre det med stolthet. Vi må ikke la aversjonen få lov til å få oss til å se ned. Vi skal se... Oi, unnskyld, det var ikke meningen. Vi skal se opp og være stolte.
som sitter på sannheten. Så la oss gå ut og glede mennesker og være oppreist og sterke og snakke ærlighet. Så vil jeg se enda flere på, er det på mandag, 17. mai, så ses vi igjen. Jeg elsker dere altså, jeg elsker dere. Okay, alle frivillige til